skåre. Ja, det var for dårlig spiller antageligvis. Så, jeg skal konsentrere meg om det målet de skal få nå, skal vi se. Nei, kjære vene. Kjører vi for en liten gjennomlesning? Ja. Kjære helseminister Bent Høie. Jeg har hatt ALS i 7 år de siste 3 årene med respirator. Etter at jeg fikk sykdommen tok jeg initiativ til å starte en lokal forening for ALS-pasienter og pårørende i Rogaland. Dette gjør at jeg har møtt forholdsvis mange pasienter og pårørende. Det som har slått meg er at det er veldig store forskjeller i sykdomsutviklingen hos pasientene. Jeg kjenner 2 som har hatt ALS i over 20 år og klarer å snakke litt og kjøre rullestol selv. Og jeg har fulgt en til graven 2 måneder etter at hun fikk diagnosen. Og Jacks har skåret mot kjølbeinet. Men nå må du konsentrere deg om dette, er du? Ja. Jeg skjønner jo det, men det gjør det jo ikke så lett for meg heller, da. Ja, jeg er jo mann. Hæ? Du er? Hva sa du? Ja, jeg er jo mann. Roman? Ja, jeg er jo mann. Ja. Jeg lurer på hva jeg skal gjøre med dette avsnittet, Jarmund Veland, hvis du kan konsentrere deg litt om det nå. Ellers må jeg swishe over på en annen kanal. Ja. Litt usikker på den. Og så har jeg begynt med den der. Til slutt vil jeg, etter oppfordring fra min fastlege som kommer hjem til meg hver 14. dag, invitere deg til å komme hjem og se hvordan tjenestene rundt meg er organisert, eller et eller annet, hvordan hverdagen kan fungere, eller et eller annet. Hva du tror? Ja, veldig bra. Men skal du beholde det der med at du vil avslutte? Jeg tror det, men bør si noe om grunnen til det. Det er sikkert vanskelig for dere å forestille dere det, men for 7 år siden var jeg en ganske sprek 55-åring som trente regelmessig på helsestudio.
syklet til jobben og badet i sjøen hver første nyttårsdag. Det begynte i venstre skulderen. Jeg trodde det kom av for mye steinbæring på hytta. Jeg fikk problemer med å holde bestikk med venstre i hånden, og det kom leia mus i musklene rundt skulderen. Når fastlegen min så det, sendte han meg til nevrologisk undersøkelse. Jeg fikk alt diagnosen fort. For fort, synes jeg. Det var et fryktelig sjokk. Jeg hadde en kollega som hadde ALS, så jeg visste hva sykdommen innebar. Jeg husker jeg tenkte, når jeg hadde besøkt ham, at dette er verre enn døden. Det er godt gjort at du skriver så fort, Jarle. Du må kjøpe cabriolet, den ultimate funksjonshemmede bilen. Ja, men jeg har jo cabriolet på den Adamen. Så det går jo bra det, men hvem cabriolet tenker du på da, da? Finns det som du sa nå, eller? Ja. BMW. Ja. Men det er relativt dyrt, altså. En brist i dannelsen skal alle ha, vet du. Det er min brist. Har du noen, Jarmen, har du noen brist i dannelsen? Tror nok det. Du har båt som en liten brist i dansen. Nei, jeg kan ikke si det så sterkt, vel? Men båt? Du var jo galning. Hvor mange fot, nei, hvor mange knopp gikk den der, den du hadde sist der som gikk så voldsomt? Det var ikke få. Over 40. Så brør du deg ikke så mye om det var noen bølger også. Du måtte jo sitte med nyrebelte på hele veien for ikke ødelegge alt sammen. Men det var noe gøy da. Jeg tror du elsket akkurat det der. Men, ja, det er det. Men det er jo fint at du bor, at du får komme ut ved sjøen da, Jarmen. Det kan jo bli fint utover nå. Så får du i hvert fall oppleve det. Og mye annet, selvsagt. Tungt å ta den siste turen i båten. Ja, det er klart det, Jarmen. Men du, verden, du har jo en del gode minner der, da. Du tar helt sikkert det med deg uansett hvor du går. Det er helt overbevist om. Går vi for full sol? Ja, ja, sol og sol. Jeg skulle forte meg ut og ta årets første utepils på terrassen i sted, men da forsvant sola. Ja. Og da var det ikke den vårlige stemningen lenger. Nærmer vi oss nå, eller? Jeg har gitt ut forskudd på arv i dag, bare sånn at du vet det. Vi har kjøpt dobbelt dose med rek. Kristoffer har kjøpt det jeg har kjøpt. Så Magnus får arve når han kommer hit. Få se reker igjen. Yeah.
Hallais! Hola! Hva har du I ansiktet ditt da? Shit! Her da. Fra barnehagen. Gardinen. Ja. Hei, morfar! Ja, har du sett ut den som du vil ha? Den kan jeg ta. Den var ganske tung, tror jeg. Kan jeg få blåbær? Ja, da får Kasper blåbær først. Men tenkte du noe med seg, ja? Hæ? Oh, ja. Nei. Blåbær og bacon. Blåbær og bacon. Jeg skal tyttebær og bacon. Det hadde oldefar alltid, når jeg var liten. Han har dødd nå. Han har dødd nå. Det helt riktig. Og han har hvordan dødde han? Jeg tror rett og slett at han var så gammel og syk, så hjertet hans bare stoppte. En natt når han var på sykehuset. Og han dødde? Sov han da? Mm. Ja, han døde når han sov. Det var ganske lurt, for da kjente han ingenting. Sånn. Og så skulle du ha blåbær? Bacon. Vær så god. Klut, ja. Du må bare vente et lite øyeblikk, så de kommer seg ut av gangen. Si ha det til morfar, ja. Hei, ha det, morfar! Ha det godt. Jeg har sett det. Jeg har fått av Anja og Emma og Ida til morsdagen. Steinar. Hvor lenge var han låst? Tre år. Jeg tok med konjakk til han. Det her var helt sikkert godt. Ja. Du skjenka meg altså et forsvarsløst menneske. Ja, veldig bra. Det lenge siden du har hatt deg full av. Intravenøs rus. Var det champagne her, men var det på bryllupsdagen vår, eller når var det? Nyttår, ikke det? Nei, på nyttdagen oppe, så var det vanlig, ja. Det var da vår champagne på. Først må du ha en liten akkevitt. Når vi kommer på hytta I påsken. En akker til beggen. Nei, han hadde ikke det. Han hadde mye vondt. Han kunne ikke kommunisere, så det var ikke så godt å si. Ja, han tror det. Men han ikke kunne kommunisere, sånn, altså på noe vis. Men han griner. Nei. Nei. Hva? Vet du da strengt sett om han var til stede? Nei. Du ikke kan gi noen signaler? Nei. Jeg vet ikke. Nei, sant. Det noe med den der å ha vært med og sett det. Tenker jeg både det med han og det med Magne. Ja. Å være så tydelig på at det skulle vært så... Mulig å se. I hvert fall han avtaler om det. Ja.
er det virkelig fengsel i din egen kropp. Ja, det er det. Så ekstremt. Ja. Men du, de avtalene som du gjorde, eller den tenkingen som du gjorde i sammen med Gunn og Adle, altså i og fastlegen. Starten, og fastlegen. Hvordan henger det sammen i virkeligheten nå? Bestemme når jeg har fått nok av livet. Ja, enten hvis du ikke kunne kommunisere. Ja, det er veldig viktig å avtale. Så skulle du være sikker på at ikke du ikke blir liggende, sant? Og at du også skulle være sikker på at hvis du fant ut at nok var nok, så skulle du ha lov til å si det. Så da hadde jo du en erfaring som veldig få har med å ha vært sammen med. Ja. Men jeg tenker det om å ta en sånn beslutning, det er jo ganske heftig å gjøre. Det er ikke noe sånn hverdagslig kost. Så han satt nok litt langt inne. Ja. I slutten av januar 2014 fikk jeg lungebetennelse. Jeg ble innlagt på sykehuset, men betennelsen ble bare verre. Den 2. februar ble det full stopp. Jeg fikk ikke luft og besvimte. Nå var redningen trakeostomi og respirator. Men med trakeostomi forsvant stemmen min. Ille nok for alle, men for en bergenser er det en ekstrem belastning. For en bergenser å bli østlending er heller ikke så greit. En øyenstykk PC med Bergens dialekt etterlyses. Nå røk også lukta sansen. Vet ikke om det er en fordel eller ikke. Jeg slipper å kjenne duftene av all den gode maten som jeg ikke kan spise. Nå er det bare øynene og ørene som fungerer. Ikke mye å skryte av, men det gjør at jeg kan kommunisere. Alle tapene gjør at gledene, de gode opplevelsene, blir ekstra sterke. Vi setter veldig stor pris på små ting, over å kunne mestre, over besøk av barnebarn, over å se på fuglene som kommer og spiser utenfor vinduet, over at Brann vinner fotballkamper. Det er forresten en ganske stor ting. Samtidig kan vi i gleden også kjenne på en stor sorg over at det ble som det ble, og over alle tingene jeg ikke kan gjøre å være med på, over alle opplevelsene vi ikke får ha sammen. For Gunn og døtrene våre er det på mange måter som om de har mistet meg. Uten at de er borte. Det er krevende for dem å si at jeg blir svakere og svakere, uten at de kan gjøre noe for å forhindre det. Men kjære dere, dette er feil fokus, å drive og fokusere på alle tapene. Det fører kun til selvmedlidenhet. Noe som knekker livslysten. Da vil jeg gjerne skåle med denne siste akevitten antageligvis. Skål, min kjære. Skål. Skål og god påske. Glad påsk. Og lykke til, du.
Men merker du noe, Jarmund? Nei, jeg var... Og med liten stund. Og med liten stund, ja. Jeg klarer halvt noe særlig. Jeg klarer at han begynte å kjenne noe. Ja, for du kjente rødvin du fikk hos Herje. Det begynner å boble i magen og gamle. Ok. Ja, ja. Vi tar ikke noe ansvar for det. Det ville bare sagt. Ja, fantastisk. Hva hadde du på versjonen? Ingen poeng av en store streit. Og lest på, og du skal kaste. Er det Tønes? Ja, ja. Hvis du ikke er sjansen igjen, da har du på. Hvis du skal skjære seg bare en ting, og det er ganske av en store streit. Og lest på, og første kaste. Ja, det må du. Du er en frygan av det, du er en frygan av det. Du har fått opp sjansen, hva skal du stryke da? Kan du få seg til å stryke deg, Ivar? Og ja, du er ikke far, og nei, du er ikke far. Du må ikke røre særlig, jeg tør ikke sitte på deg. Ja, det er vanskelig å lov igjen. Og det er vanskelig å få alle fem i idioti. Det er vanskelig å få alle fem i idioti. Det kan jeg. Hohoi! Hei! Skal vi ta de på igjen? Ja, det kan vi. Og så kan vi ta de her etterpå. Hei! Ta de på en gang til? Ja. Ja, vi tar de på. Og du kan ta de på. Åh, se her! Da tenkte jeg, Jarmund, hvis du er klar, om vi skal jobbe litt videre med de spørsmålene til den boka. For de var jo ganske krevende. Hvorfor har du nå bestemt deg for at du ønsker å skru av respiratoren? Jeg har i hvert fall fått mye smerter. Særlig når jeg sitter i rullestolen, men også når jeg hviler. Det gjør at jeg må ta mye smertestillende medikamenter, noe som gjør meg trøtt og påvirker øyenstillingen. Jeg kommuniserer derfor stadig dårligere. Jeg tilbringer også mer og mer tid i sengen fordi det blir for krevende å være i stolen, og jeg er nå bare oppe ca. 5 timer i døgnet. Ja, ok. Er du redd for døden nå? Nei, men jeg gruer meg til å ta avskjed. Det gjør jeg også. Og så helt til slutt, Jarmund, dette spørsmålet. Om hvilke planer hadde du for livet før du fikk diagnosen? Har du fått tenkt på det og svart noe, eller? Jeg holdt på med en doktorgrad om barn og inkludering i skolen, som jeg skulle fullføre. Vi hadde nettopp fått vårt første barnebarn, og jeg så frem til å bli morfar. Vi hadde også planlagt å være mye på hytta vår, som var ganske ny. Og vi så for oss at vi skulle ha tid og økonomi til å reise mer. Vi var godt på plass i livet. Ja. Det var greit.